Jeg heter Gudmund. Hei. Si hva du heter. Hans. Hans. Faen, hva tok jeg på deg? Hans. Gudmund og Hans. Og vi... vi kaller oss for monitore... Nei, hva faen kaller vi oss da? Koronapoliti. Ja, det kan vi kalle oss. Det er kult. Vi passer på at folk gjør som de burde da. Og da tenker jeg, noen ganger så er FHI og FHL og KK, KFUM og KFK alle sammen, de er litt slappe. Ja. Så da tenker vi at det er viktig at vi går rundt og minner folk på hvordan de skal oppføre seg. Er så mye idioter. Fy faen, så mye idioter. Fy faen, det er mye idioter. Jeg ble sykere. Vi har hengt sammen nå, eller siden pandemien startet. Ikke på hverandre, men liksom... Nei, ikke på, aldri tatt på hverandre. Vennskap og sånn. Ja. Vi fant hverandre i gruppa Folkeaksjonen mot kjøtthuer på Facebook. Og der er vi ivrige tilhengere. Ja, mye bra folk som er medlemmer blir med det jo. Hvordan aksjonen er dette? Det er sånn, ja, når du ser at noen sitter ute og koser seg for eksempel og legger ut bilder på Facebook, ja. Da er vi kjapt ute med å si, ta deg sammen da! Fy! Fy! Skam deg! Kom deg hjem! Jævla kjøtthue! Ja, sånne ting. Sånne ting. Mener dere at våre egne helsemyndigheter ikke gjør en god nok jobb sånn som det er nå? Helsemyndighetene, ja. Bent Høie! FHI og KFUM og... Coca-Cola! De der. Nei, de har vi ikke mye tillit til. Altså, selv om de åpner opp nå, ikke sant? Nå kan du liksom... Gå på puben da, og bestille mat, og drikke alkohol. Det er da vi selvfølgelig kjapt ute med å si at fysj, skam, skam. Det går ikke an. Går ikke an. Og da er det viktig at vi går inn og faen, skal vi se, nå fikk jeg en sånn her Facebook-varsel. Skal vi se, har du fått det eller? Hvilke er du på? Skal vi se. Thea? Ja, fy faen, ikke sant? Hva? Thea, Telemarksavisa, kan melde at folk sitter og koser seg på kafé. Altså, fordi de åpner opp, så er det ikke noe plikt til å gå og kose seg på kafé. Idioter! Og jeg tenker at hvis du trenger alkohol, og trenger å gå ut på restaurant for å kose deg, ja, da har du mentale problemer. Da trenger du hjelp. Fy faen, ass. Skal vi se. Ja, ikke sant? Her sitter det fire stykker rundt bordet, og det er bare 2 meter mellom dem. Faen, nå skal vi nærme igjen. Sånn. Men det er vår oppgave å gå og fortelle dem at sånn kan ikke holde på oss. Det er faen så mange idioter. Bent Høie på hytta nå. Se her, ja! Se her, sitter de! Hei! Hei! Kutt! Hei! Peller til helvete igjen! Fy! Hva faen er det vi med? Selv om det er lov å gå ut, så trenger man ikke. Det er ikke noen plikt til å gå ut! Sitte her og kose seg! Åh, ja! Jeg blir så forbanna for at folk ikke kan ta vare på egen helse. Ja, jeg blir så forbanna! Ah.